Trond Winter, velkommen til Fjordbokspodden. Tusen takk. Videopodden. Du var ikke klar over at du skal på video engang, så det jo litt overraskelse. Men det går bra. Ja. Det må være klar for. Kan ikke du si veldig fort, for de som ser og hører på, hvem du? Ja, jeg en enkel kar fra Moss. Nå bor jeg I Stavanger. Først og fremst far til to barn, Aurora og Torrin, som på papiret begynner å bli voksne. Og så jeg gift med Anna, og sånn. Foruten det, så har jeg nå jobbet mer eller mindre som leder I over 20 år, I litt forskjellige kontekster. Jeg har jobbet I Shell, både I Norge og internasjonalt. Jeg har jobbet I Deloitte, I DNV, nå jeg Praktima. Og like over nyttår så skal jeg begynne I ny jobb, som leder I Lyse sitt nettselskap, som heter Elnett. Spennende. Jeg har jo hatt lite ønske om å ha hatt med Trond ganske lenge, og det materialiserte seg egentlig ikke før vi selv kom til, til Oslo. Og du reiser jo mye over, så da var det endelig en mulighet å få deg med her. Ja, jeg gleder meg til det. Så bra. Det jeg har lyst til å diskutere I dag, og som jeg vet du har noen tanker om, det jo lederskap. Og lederskap jo et kjempevitt begrep som praktiseres på sikkert 8 milliarder forskjellige måter der ute I verden. Og veldig vitt, og noen ganger kanskje litt ullent også for en del folk. Men for deg, Trond, hva lederskap? Ja, det et interessant spørsmål, og det får man av og til. Og for meg så handler lederskap om det å være I stand til å levere på en del forventninger. Det handler om å kunne forstå og etablere en misjon og visjon. Som treffer det som viktige interessenter I samfunnet og rundt deg opptatt av. Mm. Med det så skal man etablere en god strategi og en operasjonsmodell som ligger til grunn, som skal sikre at du når de målene. Og så må man selvfølgelig være I stand til å få med seg folk. Så fra mitt perspektiv så lederskap et strategisk viktig verktøy for å oppnå viktige endringer og viktige resultater. Og da brukte du en del sånne ord som jeg tror mange har hørt om, men synes det kjempevanskelig å få til operasjonelt, strategi. Ja. Hvordan fordeler du dette? For dette jo veldig fint på papir. Men hvordan tar man det ut I praksis og bryter det ned til noe som man får med seg? Ja. For det handler om å få med seg folk, kanskje? Ja, og det man må gjøre, og det som jeg opptatt av å gjøre, det at en klarer å lage en god rød tråd. Fra det som da misjonen, altså hvorfor vi her som selskap, som team visjonen hva ønsker vi at vi skal være anerkjent for en fremtidig anerkjent tilstand og en strategi som da handler om hvilke områder man skal oppnå resultater på og jeg ønsker og begynner ofte med den eksterne konteksten det å sette seg ned og beskrive omgivelsene hva det som påvirker oss? Hvordan påvirker vi andre? Dette også en av de tingene som kommer veldig sterkt frem I bærekraftsarbeidet og de standardene som nå kommer. Ja. Jeg veldig stor tro på det, at vi som ledere må sikre at vi forstår interessentene. Det kan være selvfølgelig samfunn og kunder, det kan være ansatte og eiere. Kommer det nye interessenter til nå? Jeg tror det kan, ja, jeg tror det bildet endrer seg, og ikke minst så endrer forventningene til interessentene seg. Mm. Og det har man sett veldig tydelig når det har kommet nye krav til både etisk atferd og menneskerettigheter og veldig mye som drevet ut fra EU akkurat nå. Ja. Men jeg tror vi ser forventningen I samfunnet rundt oss også endrer seg. Og så det en liten digresjon der, men det klart, vi som har vært ledere noen år, vi har vært vant til å lede I en kontekst. Vi skal også være gode ledere for den generasjonen mennesker som kommer ut av skolene nå. Ja. Og det veldig opptatt at vi bygger fremtidens lederskap og ikke blir stående fast. For der det andre forventninger, opplever jeg, til hva en skal gjøre når man kommer ut I arbeidslivet. Medvirkning og få lov til å påvirke og frihet og fleksibilitet. Men tilbake til utgangspunktet. Jeg tror veldig mye av den øverste biten handler om å beskrive kontekst. Og så det viktig at når vi skal etablere en strategi, eller vi skal... Og vi skal få den til å virke, så det en helhet som må ivaretas. Og den helheten, den består av fire komponenter, det mange forskjellige modeller, men jeg har blitt vant til å lære meg til å bruke en modell som funker veldig godt.
Og en del av den, toppen av den trekant, det kaller vi struktur. Og der det veldig mange av oss ingeniører og andre som liker seg godt, bokser og piler og tegninger og kontrakter og ting man kan på en måte ta i. Og det må man jo ha hvis man skal lykkes. En beskrivelse av det må man ha en hensiktsmessig struktur. En organisering, et rammeverk som fungerer. Og veldig mange har jo jobbet mye med det. Men man kommer ikke uten kompetanse. Man kan ha god struktur, men hvis man ikke har kompetanse i selskapet eller teamet til å gjennomføre det som man har vært enig om, så kommer man heller ikke videre. Og så kan man ha struktur og kompetanse, men man kan mangle den kulturen man trenger for å utvikle seg og for å levere på det. Og så er det inne i midten av den trekanten, så er det da lederskapet. Og det lederens viktigste oppgave å sikre at disse tingene kommer på plass, og beskrive de på en god måte. Så da tar vi det litt mer ned til det konkrete. Når du da har forstått forventningen til interessentene, satt noen mål rundt de, brutt dette ned i en strategi, så handler det om å etablere den operasjonsmodellen. Og da er det selvfølgelig lederskapet som er det helt sentrale i å få dette til å samvirke på en sånn måte at du kan jobbe mot de strategiske målene og nå de. Ja. Mm. Jeg tenker på, du sa innledningsvis dette med misjon og visjon. Og jeg har jobbet i forskjellige selskaper selv, og noen ganger så må du lete ganske langt ned i SharePoint-filene for å finne det. Ja. Og så ligger det gjerne som de to første slidene av et strategidokument som ligger i samme skuffen eller i samme folderen, litt nede. Så, men på å se på det du sier, så er det til høyeste grad det du skal styre etter, og så har du alle disse folka som skal levere på det. Ja. Hvordan knytter du egentlig det sammen med det at det folk på alle nivåer som skal forstå det og levere på det, gå i takt, og ikke minst føle at det en del av det? Ja, det er kanskje den aller mest krevende oppgaven, for det er så viktig at enhver som er en del av et team eller en organisasjon forstår hvorfor de er der, og forstår hvorfor selskapet tar de valgene. Formålet, hvorfor, ja. Så, og det må kommuniseres, og det må kommuniseres på mange nivå. Og det er klart at er du leder av et mindre team, så har du direkte tilgang på alle teammedlemmene dine, og du kan ha en kontinuerlig dialog og ha dem med. Er du leder for ledere som er leder for ledere igjen, så er du avhengig av å ha den dialogen og være trygg på at den røde tråden kan tegnes og beskrives av andre. Og jeg har veldig stor tro på at man da klarer å få et misjons- og visjonsuttrykk som spiller på de verdiene som er i selskapet. For det handler om hva man sånn, i bunnen tror på. Og det her må være troverdig. Man må kunne se at dette betyr noe for deg som leder. Du tar det ut, og du kan snakke om det med troverdighet, og da er det den lette og den vanskelige jobben, det er å gjenta og snakke om og vise i praksis i alt det du gjør som en leder. Og med praksis skal vi komme litt tilbake til etterpå, for det er veldig nysgjerrig på hvordan man tar det ned til adferd, da. Men det med verdier, det er også noe jeg har funnet i samme skuffen som jeg har funnet i andre planene, når jeg kikket litt rundt. Og jeg har til og med vært borte og jobbet steder hvor du har jobbet noen måneder eller år, og så får du høre om at det finnes noen verdier, men det er egentlig ingen som husker de. Og det å huske de og klappe hugget de, det er jo en ting. Men å leve verdiene til selskapet, så hvordan sikrer du at folk lever det? For det handler jo litt om valgene du tar. Ja, og veldig, veldig interessant, og det sikre at folk lever verdiene, det er jo sånn, for å begynne der, alle de selskapene jeg har vært og jobbet, har vært verdidreven selskap, hatt verdier, og så må jeg innrømme at det selskapet jeg er i nå, som er Proactima, jeg har aldri sett det leve på den måten før. Dette er tre verdier, integritet, kompetanse og balanse, som ble etablert av gründerne for 20 år siden, og som har vært en veldig viktig brikke i det selskapet hele veien, og som folk forstår, og som blir skapt historier rundt. Og hvert år på selskapssamlingene så kommer gründeren inn og forteller hvorfor de verdiene ble etablert for selskapet. Ja. Og det skaper en helt annen forståelse og et helt annet eierskap. Så det å snakke om hvorfor de er der og hva de er ment å bidra med er viktig. Men så er det konkrete. Da må vi inn og snakke om, ja, dette er verdiene, som er hva man innerst inne tror på. Spørsmålet da blir jo, hvordan påvirker det adferden vår? Det vi gjør i det daglige.
Og der har jeg tro på at man må jobbe ut tydelige beskrivelser. Og da begynner du å nærme deg begrepet kultur. Mm. Så hvordan vi opptrer med og rundt hverandre, internt og eksternt. Mm. Og det har vi jobbet med i Proactima, og satt ord på. Og hvis jeg kan få lov til å ta et eksempel, så har vi et viktig kulturelement hos oss, som heter læring. Mm. Det veldig viktig for oss som rådgivningsselskap, hvor mange kommer inn nye, at vi i stand til å lære av hverandre og utvikle oss faglig. Ja. Og det høres jo sånn enkelt ut på papiret, men da må vi beskrive hva det betyr. Og det betyr for eksempel når du kommer inn som ny hos oss, så er det viktig at du får satt deg ned med de andre i selskapet, de andre i teamet, og forklare hva du kan og hvilke prosjekter du har vært med på. Og så kan de andre være nysgjerrige på deg, og lære av det, som et konkret eksempel. Så, og igjen så har vi prosesser for læring. Altså, vi har jo det styringssystemet vårt, sier at vi skal gjøre after action reviews og så videre, men det er jo ikke de alene som får dette til å skje. Det er jo den nysgjerrigheten, den adferden, det å ta imot andres kompetanse, og det å være villig til å dele, og det snakker vi om. Kjempespennende. Jeg liker veldig godt at du tar det ned til adferd, for det handler jo om, som du sier, hva vi gjør. Og det vi gjør sier jo egentlig to ting. Det å gjøre noe skaper en endring, men det er også det som viser andre at vi lever opp til det vi har sagt. Ellers så blir det bare ord. Mm. Hva var det jeg tenkte på? Jeg hadde en leder som sa det, og det var for et annet firma, og som sa det på en veldig god måte rundt dette med verdier, som egentlig tok et sånt eksempel som jeg husker dette på, og da har han jo sagt noe bra, tenkte jeg. Han sa det at en av våre verdier er tilgjengelighet for kunden. Det var viktig for de. For det var et konsulentselskap det også. Ok, tilgjengelig for kunden. Men så har de samtidig en ordning, en struktur i forhold til det å være ansatt der, som er full fleksibilitet, jobb når du må, og frihet, ikke sant, under ansvar i forhold til å levere et resultat. Så, på spørsmålet, kan jeg da reise til syden og være der 4 uker? Ja, hvis du tar det mot verdien og sier, er jeg tilgjengelig for kunden? Ja eller nei, så kan du selv ta det valget. Kanskje du ikke skal være i syden, eller så må du rigge deg for at du faktisk er tilgjengelig for kunden. Og sånn beskrev det deg i forhold til å ta sånne verdidrevne valg. Og jeg synes det var så greit å bruke det eksempelet, for det kan alle relatere til. Ja, hvis jeg er på hytta, men skulle vært hos kunden, er jeg tilgjengelig for kunden, matcher den verdien? Nei, jeg gjør jo ikke det. Eller jeg rigger det til sånn at det går, da. Så det blir en god greie. Så jeg synes det var sagt på en sånn måte at jeg klarer å huske det og relatere det selv, og prøve å bruke det litt på samme måte. Jeg kan derfor kommentere en ting, da. Gjerne. En av de tre verdiene i Proactima som jeg jobber nå, er balanse. Ja. Som da kommer ut fra et menneskesyn, hvor arbeidslivet er en del av livet. Mm. Og hvis jeg kunne klare å håndtere det, på like linje med de andre behovene vi har. Mm. Og det er en balansesak. Og det handler jo om å tilby de ansatte den fleksibiliteten som en har behov for når livet banker på. Mm. Og her er vi jo lever gjennom ulike faser, og vi skal være et godt selskap å jobbe for i alle livets faser. Og så betyr jo det at da tilbyr vi å støtte våre ansatte når det er behov for det, og tydeligvis stor fleksibilitet. Og så må den andre delen av vekta være på plass, og det er at man faktisk tar ansvar for å levere på de forventningene som kundene, både de interne og eksterne kundene har. Mm. Så jeg har, det snakker vi om, og vi kom inn til oss, så vil man bruke ordet, eller høre ordet balanse. Hvordan går det med balansen? Og klarer vi å finne rette balansen? Og så videre. Så det har blitt noe vi snakker om, og noe vi har et bevisst forhold til i det daglige, og da er ikke verdiene i skuffen. Da er verdiene førende for mange av de valgene vi tar i hverdagen. Ja. Og jeg fikk jo anledning til å oppleve dette her dessverre på egen hånd, så å si. Jeg hadde en far som ble utsatt for en alvorlig arbeidsulykke, som gjorde at jeg måtte gå inn og krevde mye av meg for å støtte han i den situasjonen. Og da var det helt naturlig at styret og ledergruppa og de ansatte slutta seg rundt meg og sikret at jeg kunne gå og gjøre det, samtidig som jeg kunne ivareta deler av jobben min, og gjøre det på best mulig måte. Mm. Da får jeg også lov til å oppleve verdien av den verdien. Ja. Og da mener jeg at da lever det i praksis. Og det er de historiene, når det skjer, at vi må fortsette å fortelle. Mm. Det er jo et veldig bra eksempel på at og veldig synlig eksempel på at verdien er i praksis, som du sier. Ja.
Du inne også på et interessant tema her, som kanskje kan være vanskelig for veldig mange ledere, og det jo den der, vi snakker litt innledningsvis om kravene for nye som kommer inn, det var kjempefleksibelt, vi skal sitte hjemme, vi skal kunne ta fri omtrent når vi vil, vi skal kunne være på hytta og skibakken, og så lenge du har telefonen i lomma, så er alt greit. Og så er det kanskje ikke det, men vi opplever kanskje det litt forventningen noen gang, og så må det korrigeres. Og da vi inne på det med ansvarliggjøring. Levere det du skulle levere. Du skal levere innenfor noen rammer, for fleksibilitet, hvertfall for meg, betyr jo ikke at alle gjør som de vil. Det betyr jo at du må ta det inn. Og her er kanskje litt det hvor det harde møter det myke. Hvor det myke er kanskje det hardeste å gjøre. Ja, absolutt. Forventninger, krav, mål. Du har jo jobbet i konsulentbransjen lenge. Vi har snakket litt om fakturerbar tid, og være tilgjengelig for kunden, og levere, og at forretningen må vokse. Den må utvikle seg, også økonomisk på de harde tingene. Hvilken erfaring har du med den balansen mellom det å være veldig tydelig på ansvar, og det å gi den der friheten? For det jo litt balanse som du snakker med i praksis. Ja, og jeg tror at... Det å være tydelig på forventninger og ansvar er viktig som en ramme. Og så er jeg veldig opptatt av at man finner balanse mellom å støtte og utfordre. Fordi at det å få et ansvar og få forventninger som man i utgangspunktet ikke er i stand til å levere på, enten fordi man ikke har erfaringen eller man har rammebetingelsene, det er viktig. Og her er man inne på et annet viktig punkt som jeg er opptatt av når det gjelder lederskap, det jo hva gjør vi hvis vi, når vi gjør feil, og når vi eventuelt ikke lykkes. Og da har jeg veldig stor tro på filosofien og tankesettet til Todd Conklin, det som går i human and organizational performance-prinsippene, som handler om at vi som mennesker, vi er ikke ufeilbarlige, vi vil gjøre feil, og da handler det om å legge rammebetingelsene på plass, sånn at man kan sikre at man lærer og utvikler seg. Og det litt sånn grunntanken, og det, en feil kan være en feil, eller det kan være at man jobber et år og ikke helt når resultatene. Men det å gå inn i den situasjonen, nøytral, og med det for øye, og forsøke å se hvordan man kan justere rammebetingelser og støtte, er ekstremt viktig. Så tror jeg det også viktig, det veldig krevende som leder å ta tak i de sakene, men det viktig å gjøre det, for hvis de får lov til å gå for lenge, så blir det ukultur, og alle de rundt, de som enten gjør feil eller ikke fungerer, de vil forvente at man går inn og jobber med det. Men jeg har som grunntanke at det vi som ledere, og vårt oppdrag å sette rammebetingelsen og konteksten, og justere de hvis det behov for det. Og ikke sette krav og forventninger som man i utgangspunktet vet at det mulig å levere på. Det finnes ikke noe mer demoraliserende enn det. Men når du går inn om å, og det antar du har vært borte i, du må gå inn faktisk og korrigere både prestasjoner, adferd, i forhold til det som krav og forventninger, kanskje til og med korrigere mot hvordan verdiene er, at man ikke jobber gjennom strategi, og sånt. Hva gjør du konkret da? Hvordan bygger du opp til at det skal være en god ting? Ja, altså jeg tror at den plattformen en må etablere for å kunne gjøre det på en god måte, da må man tilbake til den røde tråden. Hvorfor er vi her? Hvorfor er disse forventningene uttrykt sånn som de er? Om det er salgsforventninger, eller faktureringsgrad, eller kvalitet i prosjekt. Det å være veldig tydelig på hvorfor de forventningene er der. Og noe så enkelt som denne samtalen man bør ha, hvert år på et eller annet tidspunkt om hva skal vi få til, hvor passer jeg eller du i dette store bildet, hvordan skal du bidra til å levere på strategien, hvordan skal du bidra til verdiskapning, arbeidsmiljø, fellesskap og læring, og sette helt tydelige forventninger. Der begynner den plattformen, og veldig ofte så er min erfaring at der slurver man. Vi er for dårlige å uttrykke de forventningene, og så skal det selvfølgelig ikke gå til slutt med året før man snakker om det igjen. Da er det kontinuerlig oppfølging, sånn at det ikke går for langt. Og når man ser avvik, så må man faktisk være i stand til å være tøff nok til å orke å ta tak i det som leder. Det kan være krevende. Søk støtte i de rundt deg, søk støtte i lederteamet, men gå inn i de dialogene. Og min erfaring er at det ofte fungerer veldig bra, og det er mye mindre skummelt enn det man tror. Men det handler om at man må ha et utgangspunkt
og en felles forståelse om forventningene i starten. Så det et viktig element, og så det det å gi disse tilbakemeldingene på en fornuftig måte. Og her finnes det verktøy. Mm. Altså det å gi tilbakemeldinger på en sånn måte at det øker sannsynligheten for et positivt utfall. Ja. Det å ikke gå inn i følelser og gå på person, men gå på det objektive man observerer og forklarer hvilke konsekvenser det har for en selv, mm. og så søke en forbedring gjennom det. Så jeg tror det en veldig viktig lederoppgave å ikke skygge unna det som kan være litt vanskelig, men å være rollemodell og gå foran. Ja. Og det tror jeg veldig viktig det du sier der, du beskriver litt at du bygger egentlig opp, så at når du må inn og korrigere noe, så har du allerede gjort en del ting i forkant som gjør at korreksjonen blir en korreksjon, og ikke snakk om at du en dårlig person, eller at du en dårlig leder, eller det som god person, men du fokuserer på sak. Og et element der, med bare slengen, og som vi har hatt også tidligere her på podden, jo dette med tillit. Ja. Du bygger jo den tilliten fra dag 1, det du omborder noen, tillit til organisasjonen, tillit til at folk vil deg vel, tillit til at du får den læringen, og at de verdiene som du får presentert på dag 1, det de som etterleves. Så når man kommer til den tilbakemeldingsseansen, da, hvor man må korrigere, eller sette krav, eller kanskje være litt streng, mm. så det greit, for det handler om det. Ja. Det handler ikke om alt mulig annet. Dette ikke noen katta ut av sekken etter 2 år, så får du plutselig din første tilbakemelding, og den Nei, og jeg tror du inne på noe ekstremt viktig, og det her jo å se på om det en hendelse, eller om det en sånn type situasjon som man beskriver, man leverer ikke helt på forventningene, det tenker jeg på, og også hvis vi har levert et prosjekt, eller til en kunde som misfornøyd, det en mulighet. Mm. Det handler om å se på det som, og behandle det som en mulighet til å skape en utvikling som positiv. Det det jeg drevet av. I bunn og grunn så handler det om å drive positive endringer. Ja. Hos meg selv, hos de rundt meg, av mennesker, hos team, organisasjoner og samfunnet. Men når sånne friksjoner oppstår, av ulike årsaker, så kan man se på det som en mulighet til å få en anledning til å hjelpe til med å forbedre noe. Ja. Og det har noe med mindset å gjøre. Og da du snakker om tillit, og dette går rett inn i det som dere er opptatt av, psykologisk trygghet. Og sikre at du får gode samtaler underveis som bygger opp rundt det. Mm. Og da det igjen du som rollemodell som leder, og det klart, hvis du tydelig på at ikke du kan alt, vet alt, og du tydelig på at du også gjør feil, og ikke snakker om hvis jeg gjør feil, eller hvis vi gjør feil, men når, så tror jeg den type, det det prestasjonsfremmende i bunn og grunn, og det viktigste enn jeg har hatt mange gode ledere og mange gode mentorer opp igjennom. Og kanskje noe av det viktigste tilbakemeldingen jeg fikk fra en av mine ledere, det var Trond, nå har du fått en jobb som er krevende, som er utfordrende. Jeg vet du kommer til å gjøre feil. Når du gjør feil, så skal jeg stå der og ta vare på deg. Mm. Da står jeg med deg. Og det gjorde han. Og det var ekstremt kraftfullt, for jeg turte å hive meg ut. Jeg turte å ta på meg oppgaver, og jeg presterte selvfølgelig mye, mye bedre. For når jeg gjorde feil, så var han der. Ja. Og det tror jeg det blitt en litt sånn leveregel for meg, og det kjernen for meg av psykologisk trygghet, og dette var 20 år siden. Mm. Lenge før, ja, det husker jeg, og det prøver jeg å leve etter, og lenge før Amy Edmondson kom med sine teorier så tydelig som hun gjør nå. Ja. Men det for meg var et stjerneeksempel på hvordan en leder kan påvirke en av sine ansatte til å prestere positivt. Det de her små tingene som man tar med seg, man legger i kofferten, og vi snakket litt om det tidligere i dag også, liksom, det å minne seg selv på hva man kan. Ja. Og dette jo typisk sånne ting, det bare en sånn læring, den vil jeg ha med meg, det skal gjennomsyre mitt lederskap, det en sånn verdi hos meg personlig som skal være med. Jeg hadde en litt tilsvarende i forsvaret, jeg har nevnt det før på podden, så de som har hørt det før får bare med meg. Men jeg skulle særlig gjøre med trang sted i Nord-Norge, dette er kort versjon. Trangs til Nord-Norge. Jeg var klarert vaktsjef for ikke så lenge siden, så var jeg leide på bro, 40 mann, en stor båt, til noen 100 millioner. Og så sier sjef til meg, når vi nærmer oss, så vil jeg at du skal ringe meg og si at nå nærmer vi oss den trange passasjen. Det var mye på natta, dette her på vinteren. Ja, jeg ringer ned. Og så ringer jeg ned og sier, sjefen, nå nærmer vi oss. Jeg vet da vil han være på bro, for han har det overordnet ansvaret. Og han sier...
fint. Er du happy? Ja, sjef, jeg happy. Da betyr du har kontroll. Fint. Da fortsetter du. Han kom ikke opp. Og jeg ble jo veldig høy og mørk da, og koste meg oppe, og seilte igjennom. Og så tok jeg tak i han etter dette, når vi lå til kai i Tromsø, og spurte du, det du sa til meg der, du kom ikke opp, hva grunnen til det? Nei, dette handler egentlig ikke om at jeg tror du kan alt på navigasjon og vet alt og får til alt. Du kommer til å feile som alle andre gjør, og som vi har historie på fra marinen at skjer. Og det jo litt operasjonsmodusen jeg har. Du vil feile. Men jeg stoler 100% på at du sier fra, hvis det skulle være noe. Og så lenge jeg vet det, så sover jeg trygt. Og det en sånn der, dette var i 1997, jeg har tatt med meg siden. Og det er en tillitsgreie som betyr så ekstremt mye. Ja, og jeg tror det her, hvis jeg skal komme til en annen kjerne tank hos meg når det gjelder lederskap, det gjelder for så vidt ellers i livet også, men kanskje spesielt for lederskap, det jo evnen til å ta alle disse små tingene vi lærer og utvikle oss. Og være nysgjerrig på og utvikle oss. Og jeg tror at lederskap må vi tilpasse hele veien. Og et begrep som av og til brukes er nivåkompetanse. Vi må kunne i noen situasjoner så skal vi gå inn i et møte og styre, og vi må vise et type lederskap som annerledes enn når vi snakker med andre mennesker i ulike deler av organisasjonen. Så jeg tror at et lederskap må man være i stand til å tilpasse konteksten, og for å gjøre det så må man være nysgjerrig, man må be om tilbakemeldinger, og må man være villig til å utvikle seg. Og det det jeg synes har vært mest spennende med, la oss si, de skiftene jeg har gjort opp igjennom, at hver av de jobbskiftene eller oppgaveskiftene, så har jeg vært nødt til å utfordre meg selv på mitt lederskap og hvordan jeg tenker rundt det. Og det handler ikke om å gå på kompromis med deg som person, at du skal være en annen, men det ta det du har i bagasjen og bruke det på best mulig måte for den konteksten du er i. Det tror jeg veldig viktig å tenke gjennom, at det å utøve lederskap handler veldig mye om å tilpasse konteksten, men med utgangspunkt i kjerneverdiene dine. Ja. Og derfor tror jeg det også veldig viktig at du trygg på kjerneverdiene dine. Og det høres jo litt sånn flåset ut, men det å tenke gjennom, hva er det som egentlig er viktig for meg? Hva er det jeg som innerst inne tror på? Og for meg så er det å drive positive endringer i enkeltmennesker og samfunnet for øvrig. Og andre drivere. De trenger du ikke å gå bort ifra, selv om du skal tilpasse lederskapet ditt i ulike kontekster. Og der er vi tilbake til det jeg spurte om helt innledningsvis. Og jeg liker når man har tid til å utfordre ekstra på det spørsmålet. Hvem er du? Og noen ganger så bare utfordrer folk på, ja, men si hvem du er, men du får ikke lov å si hvor du jobber. Eller si de profesjonelle tingene. Men vi vet hvem personen er. Og det er kanskje litt det du tenker på, at du tar jo med deg lederen, Trond. Jeg tar med meg lederen, Thomas. Og så har jeg en sånn kjerne som jeg synes er viktig. Ja. Og så tilpasser jeg den til publikum. Ja. Og det som er litt spennende å høre er jo at det som så populært ble kalt for situasjonsbestemt ledelse i forsvaret, som vi fikk en stor blekka på 90-tallet, det gjelder enda. Det gjelder enda. Det er bare tilpasset til 2023 og den nye generasjonen som kommer inn, som sammen med den eldre generasjonen krever kanskje litt forskjellige måter å jobbe på. Da er det vårt ansvar å være nysgjerrig på hva som er viktig for alle i organisasjonen. Så jeg skal være en like god leder for de som har vært lenge i arbeidslivet som de som skal komme inn i det selskapet eller organisasjonen. Og jeg synes Morten Aalbeck i den boka han skriver som Etter et liv, blant annet, han sier det veldig godt, og jeg har tatt det til meg, at der hvor jeg er som leder i en organisasjon, eller i et team, eller for et selskap, det er ingen som skal komme inn der og angre på at de brukte deler av livet sitt sammen med meg. Det er en av mine mål, en ambisjon jeg synes jeg må ha som leder. Det synes jeg han sier veldig godt. Ja. Det er et veldig godt poeng. Hvilket inntrykk, og vi har et av spørsmålene i Fjordbo også, hvilket inntrykk har du lyst å etterlate når folk går videre? Ja. Altså, hvordan husker de deg? Og det handler jo ikke så mye om hva du har sagt, tror jeg. Det handler om hvordan du fikk det til å føle seg. Absolutt. Og det er jo basert på både atferd og ord og hele settingen, og den tilpasningen du gjør. Nå inne på verktøy og spørsmål og nysgjerrighet, så er det spennende. For nå har Trond fått plukket ut noen spørsmål for vår Fuelbox-app. Det skal han dele med dere straks etter denne pittelille pause-jinglen. Trond, ja. Du har funnet fram
tre gode spørsmål som sannsynligvis handler litt om ledelse eller sånn. Ja, det litt opp til deg. Jeg vet jo ikke hva du har valgt engang. Jeg har valgt å unngå parboksen. Denne gangen, ja. Den er godt brukt hjemme. Min favoritt. Ja, ja, den er også blitt Anna og min sin favoritt, men jeg valgte å unngå den. Jeg har valgt tre spørsmål som jeg mener går litt i gata det vi har snakket om i dag. Ja. Og den ene er hvilke holdninger og verdier er viktige for deg i dag? Som sagt så tror jeg det er ekstremt viktig at lederskapet ditt må stå trygt i en forståelse av hvem du er, og hva som er viktig for deg. Mm. Den andre... Det handler om å tydeliggjøre denne røde tråden fra visjon og misjon ned til hver enkelt, og det er da hvordan kommuniserer de langsiktige målsetningene som dere har satt som team. Og den tredje, det er hvordan du skal få med deg folk, hvordan jobber du i praksis med å skape psykologisk trygghet i teamet ditt. Ja. Da har man litt å tenke på. Da er det litt i ettertanke for det som hører på. Jeg aner meg hvilke pakker du har vært og hentet de fra, men for de som har appen så går det å bare gå på søk og søke på akkurat de ordene Trond har nevnt, eller bruke strategi, eller ja, både på nøkkelord og fritekst, så finner dere de spørsmålene i appen og kan bruke de. Jeg pleier i hvert fall å tenke litt på de spørsmålene som blir tatt opp i disse poddene i etterkant, for det ligger og surrer i bakhuvet, og det er litt merkelig. Jeg husker ikke nøyaktig hva du sa, men jeg husker at det var noe rundt det, og så går man og tenker og tenker og tenker, og så plukker man opp senere den der evige læringen. Mm. Bra, da skal vi si takk for oss. Du er en travel mann, du skal videre på nye møter og arbeid. Så da gleder vi oss til å se dere igjen neste gang. Tusen takk for at du kom, Trond. Tusen takk for at jeg fikk lov.